gi penger til Røde Kors sin aksjon i år. Den går til noen av de som er aller mest rammet av krig og konflikt. Vi har alle sett bilder fra den alvorlige krigen i Syria. Barn som er hardt skadet. Byer som er bombet og helt ødelagt. Og jeg tror alle de bildene går inn på oss, og det angår oss som mennesker. Hvis du bidrar til TV-aksjonen, så lover Røde Kors at de skal hjelpe der de trenger det aller mest. Så bidra til TV-aksjonen i år.